Velkommen. Vi skal i denne filmen få vår første introduksjon til det som kalles funksjoner. Og en funksjon er også noe som brukes hele tiden i programmering. Og til å begynne med så kan vi tenke på en funksjon som et sted hvor vi samler et lite program eller kommandoer eller kode som vi ønsker å kjøre når vi selv vil. Så den koden som står inne i en funksjon, den blir ikke kjørt før vi ber om det. Når vi skal lage en funksjon, så bruker vi kommandoen function, og så må vi gi funksjonen et navn. Da kaller jeg den for min funksjon. Og så skal vi ha en vanlig parentes. Jeg skal ikke si noe mer om det nå, men vi kommer tilbake til det siden. Og så skal vi etter der ha to sånne snirkelparenteser. Og det er mellom disse to snirkelparentesene vi skal skrive koden vi ønsker å kjøre når funksjonen skal kjøres. Da kan vi skrive en kommando vi kjenner fra før, console.log. Og vi kan skrive en liten tekst. Jeg er skrevet ut av en funksjon. Slik. Og den koden, eller de kommandoene vi har inni en funksjon, den blir ikke kjørt før vi ber om det. Så hvis jeg nå lagrer og kjører programmet, så er det ingenting som skjer her. For at vi skal få kjørt den koden her, så må vi be om det. Og måten vi ber om det er rett og slett å skrive navnet på funksjonen. Så hvis jeg skriver min funksjon som en helt vanlig kommando, så vil koden bli kjørt. Jeg lagrer, åpner nettlesvinduet, og da ser vi jeg er skrevet ut av en funksjon. Jeg kan godt skrive dette flere ganger. Hvis jeg skriver navnet på funksjonen tre ganger, så skal vi se hva som skjer. Da ser vi at funksjonen kjøres tre ganger, og man skriver ut teksten jeg er skrevet ut av en funksjon tre ganger. Helt til slutt så kan jeg også nevne at disse funksjonene de ligger der, og for å kjøre de så trenger vi bare å skrive navnet på den. Og det betyr at hvis jeg skriver disse kommandoene før funksjonen, så gjør det ingenting. For de vet da at det finnes et sted hvor denne funksjonen eksisterer. Så hvis jeg flytter de før der hvor jeg har laget funksjonen, så gjør det altså ingenting. Vi ser at resultatet er akkurat det samme. Det var vår første introduksjon til funksjoner.